Nå er vi på vei opp til toppen. Det er utgangspunktet heter Dalsnibba. Det er 1500 meter over havet. Det er 4 kilometer igjen på toppen. Da blir det full fres oppover. Det er jo en stor maskin som tygger snøven, så skal det være bomullbære. Mater inn en vifte, så kaster det ut i den tuten her nå. Problemet som har vært i vinter, det har vært mye vind og transportert mye snø på enkelte plasser. Og der er det mye, og der er det også veldig hardt. Det er litt utfordrende nå. Nå er det å tygge seg inn i snøven og få kastet det vekk. Maskinen jobber seg fint og rolig innover, og passelig med turtar, ikke for mye. Lytte på fresen. Dag Snorre, hører du meg? Hører deg, ja. Nå kommer vi inn i et rasområde som er nok så kjent. Det heter Stabrekka, og det er grunnen som styrer åpningen til Geirangerfjellet hvert et eneste år. Det skal gå noe ras, så nå er det ikke trygt på noen måte å holde på her. Nå må vi bare vente på enten kulde, eller på at det forhåpentligvis bare raser av seg selv. De områdene som vi ser inn i der det er stor rasfare, så har vi alltid rasvakt. Og vi har nødnett. Det er veldig store forandringer i været, og det skjer fryktelig fort. Og da er du nok så hjelpeløs som et lite menneske på fjellet her. Når det er sol og fint og noenlunde vindstille, da er det nytelse å være. Det er kjekt. Da er det kos å være på jobb. Det er helt topp her. Det er en fin plass å være på. Det er sånn vårens vakreste eventyr. Den går og venter på det hele vinteren. Endelig kommer opp hit og får jobbe. Det er kjekt.